Næst, vær så god. På ti år nå, så er Vi er i ferd med å bryte ned det som generasjonene før oss brukte 100 år på å bygge opp. Det er et seriøst arbeidsliv med trygge jobber. Vi ser nå at Lovlydige bedrifter innenfor bygg og anlegg, renhold, bilpleie konkurreres ut av lovbrytere som gjennom bemanningsbyråer driver bruk og kast av fattige arbeidere fra søreuropeiske land. Så Vi må jo få tilbake forbudet mot bemanningsbyråene for å få gjort noe med sosial dumping og ulikhet. Mens Høyre har jo sluppet løs den kommersielle utleien av bemanningsbyråer. Og Det er en årsak til at folk blir urolige og blir utrygge og ser til andre alternativer enn de store partiene.